Inn og håper dere får varmen i dere. Det var jo mye folk forbi, men litt sånn, litt grått og kanskje litt kaldt, så nå får dere varmen i dere. Mitt navn er Margaret Langebro, jeg jobber som kommunikasjonssjef i Helsefondet, og jeg skal etter beste evne forsøke å være møteleder i kveld, sånn så at vi alle får lov til å lytte til de innspillene som dere har. Så har jeg med min kollega Stina her. Stina Stengildre, reis deg opp Stina, så de ser deg. Som skal bidra som, og hjelpe til som møteleder, og i og med at mye av tiden er satt av til at dere skal få komme med innspill, så vil hun hjelpe til med å notere på hvem som vil si noe. Men først av alt så ser jeg rett på første benk, og der sitter Kjell Arvid Svendsen, som er styreleder i Helsefondet. Så du skal få lov til å komme opp. Og så setter jeg opp agendaen her bak oss. Nå kommer Kjell Arvid og sier velkommen. Etterpå så blir det Olav Klausen som snakker om sykehusrapporten. Deretter så blir det innspill fra to ordførere og en varaordfører. Og så blir det altså åpent for innspill fra dere. Og så har vi en plan om å runde det hele av klokka 7:55. Vær så god, Kjell Arvid. Takk for det. Og da er det kjekt for meg å få lov å ønske velkommen til dette informasjons- og dialogmøte som Helsefondet har her i Odda. På grunn av den rapporten som er i forhold til nasjonale føringer, og vi skal se på tilbudene ved lokalsykehusene. Og med meg så har så er vi fire stykker, i alle fall for styret, som er kommet her og vil lytte til hva en har å si til dette. Og jeg var ute og frauset, for å si det sånn, men jeg så det var flott å se det brennende engasjementet. Og det er klart, det gir inntrykk, gjør inntrykk på oss. Da er det ordet å si at Helsefondet og Helse Vest har overhovedet ikke bestemt noe enda. Det er lagt frem en rapport som nå er sendt ut på høring, og vi nå er i den tiden der skal være høring, og så skal den behandles når den tid kommer, som det også ble sagt der ute, 20. mars skal vi ha den i vårt styre. Og det er jo ikke et problem. Vi har klart fått med oss signal om hva en mener om akutten. Men også denne rapporten gjelder faktisk det også noen i sine appeller etterspurte. Det med hva er et forutsigbart, og hva skal vi ha i det lokalsykehuset som skal være i Odda. Og det håper vi også at vi kan få noen fine og gode innspill på. Så jeg ønsker velkommen til møtet, og ser frem til det vi får av tilbakemeldinger. Da, Olav, vær så god. Ja, da er det direktør Olav Klausen i Helsefondet som skal få ordet og gi et innblikk i sykehusrapporten og litt om den videre prosessen, behandlingen av den. Olav er mangeårig doktor innen, og spesialist innen ørenes hals, leder, direktør, første viceadministrerende og nå direktør. Og kanskje, det er noen som ikke vet det, men han har også vært hovedtillitsvalgt for legene. Vær så god, Olav. Takk, Margaret. Jeg var ute sammen med Kjell Arvid og så på det engasjementet som var. Det er flott å se, kjære alle sammen. Det er jo flott å se det engasjementet som er for Odda sykehus. Jeg vil gjerne begynne med å si at Odda sykehus skal ikke legges ned. Det er ikke det vi skal snakke om i dag. Vi skal på en måte si noe om hva innholdet i Odda sykehus skal være fremover. Og det er det som også står på dagsorden når styrene i Helsefondet og Helse Vest skal bestemme seg. Helsefondet har drevet Odda sykehus siden 2002, men det har jo vært sykehus lenge før det. Så det er et ærverdig og et godt og gammelt sykehus vi snakker om. Det er Norges minste sykehus, men det har allikevel et bredt tilbud i dag og dyktige medarbeidere. Vi driver også ambulanse i området. Og vi har bygget opp stasjonen i Odda til å bli en veldig god og robust ambulansestasjon som dekker hele Indre Hardanger. Det er flinke fagfolk på ambulansen som gir et trygt tilbud til det prehospitale miljøene. Vi har også lagt spesialoppgaver til Odda sykehus i Helsefondet, som forskjellige typer av dagkirurgi, smertebehandling og søvnutredning for at Odda skal få flere bein å stå på. Odda sykehus har vaktfunksjoner innenfor indremedisin og kirurgi i dag. Fødeavdelingen, den ble lagt ned i 2014,
og fødende fra distriktet i Indre Hardanger må reise vekk for å føde. Det står ikke på diskusjon nå om den skal opprettes igjen. På det sykehus og i Hardanger så må vi finne gode løsninger for å sikre god helsehjelp til de som bor her inne. I dag er det mange som reiser vekk fra Indre Hardanger for å få behandling på andre sykehus. Og selv om Odda er landets minste sykehus, så må vi ruste det opp slik at de som bor her kan få et tilbud som de trenger. I 2016, våren 2016, så vedtok Stortinget Nasjonal helse- og sykehusplan. Planen handler ikke bare om akuttkirurgi, selv om det er det som har fått hovedfokuset. Den handler veldig mye om for eksempel psykisk helsevern, og den handler om det brede tilbudet som alle sykehusene skal gi. Helse Vest og Helse Fonna startet allerede på våren 2016 et arbeid for å se på fremtiden til Stord og Odda sykehus i lys av den planen som forelå. Arbeidet for Stord sin del ble avsluttet i juni i fjor og behandlet av styrene i Helse Vest og Helse Fonna på høsten 2016. På Stord sykehus så ligges det ikke opp til at det blir store endringer i tjenestetilbudet. Planen for Odda ble ferdigstilt av den prosjektgruppen som holdt på med han i desember 2016. Og nå er han på høring. Høringsfristen går ut i neste vekka, sånn at vi er for så vidt midt inne i avslutningen av høringen. Og som Kjell Arve Svendsen sa, det er først på styremøtet 7.3. at det skal gjøres noen beslutninger på dette. Som ledd i den høringen så var det viktig for oss å arrangere et møte hvor alle som er i samfunnet og i salen kan få se meningen sin om rapporten og det fremtidige tilbudet til Odda sykehus. Rapporten som kom i desember har også fått mye oppmerksomhet. Først og fremst for det som står om akuttkirurgi, men det står veldig mye annet i den rapporten som kom i desember. Og den gruppen som jobber med rapporten er uenige om akuttkirurgi, men de er enige om veldig mye annet. De har gitt en samlet tilrådning i 7 punkt. Det første punktet heter «Sykehus i nettverk». Og det sier at Odda sykehus skal ikke være et isolert Så er det et punkt som heter spesialisthelsetjeneste, ofte mye og nært, som kanskje er litt vanskelig å forstå sånn rett med en gang, men det snakker om at det bør utvides med flere poliklinikker på Odda sykehus. I dag er det sånn at det kommer barneleger, nevrologer, øre-nese-halsleger, lungeleger fra Haugesund blant annet, for å drive poliklinikk ved Odda sykehus. Rapporten sier også at de eldre bør få et tilbud om høreapparat og høreapparattilpassing på Odda sykehus. Den sier også at det bør være enda flere spesialister som reiser mellom sykehusene i foretaket for å gi et godt tilbud til befolkningen i Indre Hardanger. Punkt nummer 4 heter dagkirurgiske tjenester. Det er et godt dagkirurgisk tilbud på Odda sykehus i dag. Og rapporten har gått igjennom hva type dagkirurgi som kan være aktuelt å drive på Odda sykehus. De nevner for eksempel operasjoner for gråstær, og han nevner også for eksempel ortopediske operasjoner. Det er da ikke nok i opptaksområdet til Indre Hardanger i seg selv, så det forutsetter at andre pasienter utenfra Hardanger reiser til Odda sykehus for å få den behandlingen. Punkt nummer 5 heter bemanning, rekruttering og kompetanse. Rapporten peker på at det er viktig å fremover å rekruttere gode fagfolk til Odda sykehus. Kanskje er det sånn at yngre leger som er i spesialutdanning andre steder i foretaket skal få komme til Odda for å få volym på de operasjonene de trenger. Så er det punkt nummer 6 som handler om ledelse.
Og rapporten slår fast at de anbefaler, altså grupper anbefaler fortsatt at det skal være stedlig lokal ledelse på Årdal sykehus som i dag. Punkt nummer 7 heter teknologiske løsninger, og er det en ting som kommer til, det kommer til å skje dramatiske ting de neste 10-20 årene, så er det teknologiske løsninger for å behandle og diagnostisere pasienter. Allerede nå så sender vi røntgenbilder mellom sykehusene i Helse Fonna. Hvis pasienter kommer inn med hjerneslag, så kan de diagnostiseres på Årdal sykehus, og en nevrolog i Haugesund eller andre steder kan se på bildene, sånn at pasienten får hjerneslagbehandling på Årdal sykehus med en gang og berges der. Dette kommer bare til å øke. Vi vet også at i fremtiden så kommer mye mer behandling til å bli gitt i ambulansen. Pasienter med hjerteinfarkt kommer sikkert til å starte behandlingen for hjerteinfarktet i ambulansen. Og det finnes også nye typer ambulanser som kan gi enda mer behandling enn det de gjør i dag. Så er gruppa uenig om akuttkirurgi. 4 av medlemmene stemte for å legge ned akuttkirurgien, mens 11 av medlemmene stemte for å opprettholde akuttkirurgien. Det er ikke diskutert i rapporten om fødsler og keisersnitt skal skje i fremtiden i Årdal. Fødetilbudet ble lagt ned i 2014 fordi det ikke var nok fødsler til å drive et robust og faglig godt tilbud i Årdal, og det vil det ikke bli igjen. Det kan jeg si, fødsler kommer ikke til å bli i Årdal sykehus. Kommer ikke til å planlegge for det. Etter at rapporten ble levert, så har diskusjonen gått høyt. Og det er bra at det er stort engasjement omkring Årdal sykehus og de andre lokalsykehusene i Norge. Trygghet er viktig, spesielt for de som bor på steder som har lang reisevei og en barsk natur. Uansett hva som blir vedtatt, skal Årdal sykehus ikke legges ned. Innholdet kommer til å bli bedre for de som trenger det mest. Trygghet og kvalitet må være førende for hva som skal finnes med sykehuset. Jeg og vi som kommer fra Haugesund er her for å lytte i dag til hva dere har å si om rapporten og hva dere har å si om fremtiden til Årdal sykehus. Takk for meg så langt. Skal vi ønske Roald Aga Haug, Jon Larsgaard, som er ordfører i Jondal, og Kåre Grønsnes, som er varaordfører i Gyllensvang Herad. Herad, velkommen på scenen, for de vil si noe. Og mens de snakker, så har altså vi en plan, Stina. Planen er at vi skal føre talerlista på de 10 første talerne som har lyst til å si noe etter ordførerne har hatt sitt innlegg. Og så går vi rundt med mikrofoner etterpå. Så jeg skal følge med under ordførerne sitt innlegg her nå. Strekker jeg hånd høyt i været hvis du vil si noe, så noterer jeg det. Og så har jeg 2 hjelpere som skal være med meg på mikrofon. Det er Reidun og Anne Hilde som sitter der. Og så er det sånn at du sier det du vil si, og så gir du mikrofonen tilbake. Så sørger vi for at alle som vil si noe slipper til. Så er det jo noen av oss som ofte har litt mye på hjertet, så vi kan prøve å dosere det, for det er viktig at alle som har møtt opp får anledning til å si noe før klokka er blitt 7:55. Og så kommer vi ikke til å kjøre sånn replikkskifte heller, så vi tar heller en runde 2 etter de 10 første. Hvis det er flere da, så følger vi på videre, sånn så det blir rom for de som vil si noe og gjøre det. Jeg glemte å si en ting innledningsvis, og det er at dette møtet blir streamet, eller det blir, hva heter det på norsk, holdt jeg på å si, det blir overført via Odda kommune sine nettsider. Og så antar jeg at det er noen journalister i salen, uten at jeg har hilst på alle, men jeg vet TV2 var her, og NRK Vestlandsrevyen, de ville sende direkte fra Kvarpåsjø med et lite innslag der. Og da er det sånn at dere vet at media er her, og det er jo et åpent møte, så vi synes det er flott. Vær så god, hvem har dere lyst til å starte? Odda, start ut. Vær så god. Takk for det. Det kan jeg. Det er flott å se det store engasjementet som var ut forbi her i, før i dag. Og vi vet det sitter jo faktisk folk og følger med på streaming på SIO her. Jeg er opptatt av å få fram at vi har en god akuttberedskap i Årdal per i dag. Vi har en god kirurgisk beredskap i Årdal som er robust
og som er tilpasset opptaksområdet. Og fra min side så er det jo det jeg ber styrene I helsefonda og Helse Vest å være med på å sikre I fremtiden, ta ansvar for tryggheten I Hardanger. Tilsatte ved sykehuset har bred erfaring og god kompetanse I å håndtere alvorlige akutte hendinger når transporten til Haukeland sykehus eller andre traumesenter vanskelig og hindret. Og ved Odda sykehus kan pasientene være trygge på at sykehuset kan hjelpe dem. Den beredskapen god I dag, og den vil være det I lang tid fremover. Legene som ved sykehuset har attraktive turnusordninger som passer for dem. Det erfarne kirurger med bred kompetanse, og det team som vant med å håndtere akutte hendelser når de vet at de må klare seg alene. Og det ganske viktig. De innstilt på å håndtere akutte hendelser alene, for de har gjort det mange ganger. Og det bra at helseforetaket kommer her til Odda? Jeg mener jo at hele styret I helsefonda burde komme til Odda og sett oddingene I øynene, og fjoringene I øynene, og jondølen I øynene, og møtt de som har opplevd sykehuset og det sykehuset står for, og de som lever med de utfordringene vi har geografisk og værmessig her inne. Og jeg mener at både Helse Vest og helsefonda sine styremedlemmer bør alle komme til Odda sykehus og lokalt her før de tar en beslutning. Bygg sykehuset bedre og sterkere framfor å spre usikkerhet. Akuttkirurgien I Odda sykehus ikke dyr, den rimelig, og den fulle funksjoner på dagtid som viktig å holde ved like. Min oppgave som ordfører jo å arbeide for å kunne si at innbyggerne trygge. Når innbyggerne spør meg, så skal jeg være I stand til å si at alt som mulig å gjøre for at innbyggerne trygge gjort. Det samme gjelder helseministeren, og det samme gjelder leierne I helseforetaket, styremedlemmene I helseforetaket, både når det gjelder helsefonda og Helse Vest. Det dere som må ta avgjørelsene for oss, det vi som må leve med konsekvensene av de avgjørelsene. For hva skal jeg si til innbyggerne I dette opptaksområdet? De tryggere uten akuttkirurgi, eller de tryggere med akuttkirurgi? Det spørsmålet har jeg stilt I prosjektgruppen uten å få dekkende svar, og jeg stiller det igjen I dag. De tryggere med akuttkirurgi, eller de tryggere uten akuttkirurgi? Jeg tror ikke svaret så veldig vanskelig. Så jeg glad for at Klausen nevner satsing på rus og psykiatri. Men jeg har også suttet I rus- og psykiatriprosjektet ved Odda sykehus, som vi hadde for en liten stund siden. Der konkluderte den også med at den skulle legge ned femdøgnsposten etter den først ble redusert fra 7-døgnspost til 5-døgnspost, og så skulle det overføres 14 årsverk til DPS-avdelingen I Odda. Men det har jo ikke skjedd. Det færre årsverk som flyttet over enn det som ble sagt fra prosjektgruppen og det som ble vedtatt I styret I helsefondet. Og da må en vise oss at helseforetaket til å stole på. Men framfor alt, akuttkirurgien må bevares. Den tilpasset opptaksområdet og kan fortsette slik som I dag. Og den vil være selve kjernen I sykehuset fremover. Det vanskelig å kalle Odda for et fullverdig sykehus uten at vi beholder akuttkirurgien. Takk for meg. Ja, gode forsamling. Jeg heter da Jon Larsgaard og ordfører I Jondal kommune og skal si litt om hvordan prosjektrapporten tek seg ut sett derifra. Hovedsaken I rapporten har vært spørsmålet om akuttkirurgi, der utvalget delt I sine tilrådinger. Vi støtter selvsagt opp om flertallssynet, det samme synet som resten av kommunene I opptaksområdet for sykehuset har, og vi ønsker å beholde døgnberedskap for akuttkirurgi ved Odda sykehus. Argumentet for det skal jeg ikke gå inn på I detalj, men jeg ønsker å understreke betydningen til det å føle seg trygg og det å ha likeverdige helsetilbud med andre I Norge. Alt for mange endringer I samfunnet for tiden bidrar til at den kanskje ikke alltid føler seg like trygg. Øka avstand til legevakt,
ambulanse og politi er alle eksempel på endringer som har kommet på få år, og der avstanden til Jondal ligger på eller over grensa for anbefalt responstid. Det er rundt 40 minutter fra sentrum av Jondal til Odda, med ytterligere 25 minutter til de ulike ytterkantene til kommunen. I tillegg kommer så avstanden mellom Odda og næraste sykehus med akuttkirurgi, som da blir Haugesund. En må også ta konsekvensen til at opptaksområdet for sykehuset er spredt bebygd. Lange avstander, disse tre kommunene utgjør 20% av arealet i Hordaland, men bare 2% av befolkningen. Det synes jeg illustrerer utfordringene godt. Rapporten inneholder positive tilrådinger, som heller ikke er omstritt. Satsing på ambulerende spesialisthelsetjenester ved sykehuset i Odda er bra. Det gjelder kanskje spesielt for Jondal, fordi at der blir mange planlagte sykehustjenester hentet fra Helsebergen og universitetssykehus på Haukeland. Så det er mest praktisk, og det er den retningen en har følt mest tilknytning. Det kan være et godt alternativ å få slike tjenester ved sykehuset i Odda. Det vil kunne demme opp for lekkasje av pasienter ut og foretaksområdet, og dermed bygge opp under lokale tilbud. Likeen synes vi det positivt i rapporten det som er sagt om et forpliktende samarbeid mellom kommuner og spesialisthelsetjeneste for å sikre tilbudet for pasienter innenfor feltet somatikk, psykisk helsevern og rus, og å videreutvikle samarbeidet om interkommunal legevakt og øyeblikkelig hjelp senga. Og om jeg skal komme med et lite hjertesukk til slutt, og det er sikkert i overkant og hva en kan ønske i sånne endrings- og omstillingstider som en er inne i, så er det at de løsningene en samles om nå må bli stabile og forutsigelige. Vi skal nå til å bygge en ny kommune. Helsetjeneste er sentrale velferdstjeneste i det den nye kommunen skal tilby. Stabilitet er viktig for å bygge et tilbud som sikrer innbyggerne best mulig velferdstjenester på disse områdene. Et avklaret forhold til lokalt sykehus og spesialisthelsetjenester er viktig med et akutt med akuttkirurgi. Takk for meg. God kveld. Oddegard, Fjordingar, Jondøler, Kvinnherringar, Etnebu og tilreisende fra andre kanter. Skal jeg grunnen godt gjøres da å komme med noe nytt herfra nå? Men i alle fall, navnet mitt er Kåre Grønsnes. Jeg er varaordfører i Ullensvang. Og det hadde vært mye finere for Deko hvis det var ordfører Solfrid som kunne stått der. Men hun er da styremedlem i helsefondet, så derfor. Men jeg kunne faktisk kanskje ikke helt sikkert stått der jeg heller. Hadde ikke vært for at jeg ei mørk påskenatt vært hasteoperert ved Odda sykehus. Og etter 3 dager så kom meldingen at jeg kom til å overleve. Men det er lenge siden. Så lenge siden at den gang var det ikke snakk om noe akutt kirurgisk beredskap på et sykehus eller ikke. Det var jo helt naturlig. Det var jo det som var et sykehus. Men så er nå da kommet i den situasjonen at nå skal vi kjempe for at det fremdeles skal være akuttkirurgisk beredskap i Hardanger. Vi klarer ved det at det er like lang tid å få Odda nå som det har vært før. Selv om vegene er vårt bedre. Men også nå så går det flaum, det går ras på disse vegene, og de kan heller ikke ambulanser forsere. Vi har også helikopter, helt supert. Men selv ikke den dyktigste pilot kan få den mest avanserte helikopter til Odda i all slags vær. Så uansett akuttkirurgi ved Odda sykehus,
Då vill det gå, hvis ikke det akuttkirurgi I vårt sykehus, så vil det gå 1-2 timer før patienten der så kirurgien Og kan hende at de timene, den stunden, det gyldne øyeblikket for om patienten overlever eller ikke. Skal vi ta aktig her. Men akuttkirurgi det jo mye mer enn å berge liv. Akuttkirurgi handler jo like mye om øyeblikkelig hjelp. Og da treffer seg de fleste hjemme en eller annen gang I livet. Det kan være motorsage, det kan være sykkelstyre, det kan være fallet, det kan være arbeidsuhelle, kan til og med være kollisjon. Men I alle fall så det et sykehus veldig mye mer enn akuttkirurgi. Men akuttkirurgi en av søylene I et sykehus. Og som sagt, et sykehus må ha søyler for å eksistere. Så derfor så vil vi ha akuttkirurgisk beredskap av vårt sykehus, men også utifra samfunnet vi ser utvikle seg framfor oss. Med økende reiseliv, fjellturisme, trafikker rundt omkring oss, og en næring og industriutvikling I blømming. Og se da, hva verdien på et liv? Så I Hardanger Folkeblad at et trafikkdrepen var reknet til et verditap for samfunnet på ca. 30 millioner. Man har hørt at det å opprettholde akuttkirurgien her I Odda, det 8-10 millioner. Og da begynner man å lure. For det at I 2016 så har sagt at det tre mennesker berget grunnet akuttkirurgien her I Odda. Og da lurer jeg, hallo, hva det vi driver på med? Forklar meg da, jeg forstår det bare ikke. Skal vi I Indre Hardanger måtte finne oss I og ha større risiko for å dø på grunn av lange avstander hvis ulykken råker oss? Det vårt viktigere å spare penger enn redde liv? Og spare med penger forresten? Vi I Ullandsvang skal kjempe for at Odda sykehus fremleis skal ha akuttkirurgi. Vi trenger alle, og vi skal kjenne oss trygge på det. Ullandsvang vil at dyktig tilsette ved Odda sykehus skal praktisere akuttkirurgi I Hardanger, også heretter. Takk. Tusen takk til ordførerne, både varaordfører og de to andre, for innleggene deres. Det allerede 10, forstår jeg, som har tegnet seg på talerlisten, som har lyst å si noe. Når dere begynner, så det veldig bra hvis dere presenterer dere før dere begynner å snakke, for alle de som sitter hjemme og ser på overføringen, og for oss andre som ikke kjenner alle her. Så det greit at dere presenterer dere. Det blir sannsynligvis en del spørsmål om rapporten, kanskje, I alle fall. Haldis Lier, som fagdirektør I Helsefondet, hun skal være med og eventuelt svare ut dersom det faktaspørsmål. Haldis lege. Hun psykiater og har forsket I mange år. Og hun har jobbet tett med denne rapporten om Odda sykehus og suttet I prosjektgrupper og I sekretariatet. Og hun har selv gått gjennom halvparten av de 1500 journalene som gjelder pasienter ved Odda sykehus I 2015. Og den journalgjennomgangen er blitt en del av faktagrunnlaget I den rapporten. Og rapporten, for dere som ikke har lest den, den ligger på nett på helsefondet.no. Og Haldis Lier, hun tilhører de fagfolkene som mener at Odda sykehus ikke bør ha akuttkirurgisk tilbud. Mens alle de andre anbefalingene I rapporten det som kjent enighet om. Og
Halldis, kan du säga si lite om definitioner I detta? Det är lite vanskligt med hälsospråk av och till. Ja, först av allt så har jag lust att säga si att som dere kjent med, så dette prosjektet et resultat av føringene som ble gitt I nasjonal helse- og sykehusplan. Og denne overordnede planen, den sier noe om hvordan vi bør rigge oss for fremtiden. Blant annet så beskriver den utviklingen med mer spesialisering innen medisin, og særlig I kirurgiske fag. Ofta så trengs det altså mer enn en type spesialist for sykdommer I ett organ. Det bestemt, og det gjelder for hele landet, at det kirurgiske vaktlaget det skal dekkes av gastrokirurger I fremtiden. Og det de som opererer I magen. Disse kan altså ikke operere beinbrudd eller ta keisersnitt. I dag så har Odda kirurger med generell kirurgisk kompetanse. Og det vil ikke bli utdannet kirurger med generell kirurgisk kompetanse I fremtiden. I tillegg så har noen av kirurgene I Odda flere spesialiteter. Derfor så opererer han altså litt ulike tilstander på Odda sykehus, alt etter hvem som på vakt. Det betyr altså at den har ikke samme type beredskap hver dag på Odda sykehus. Det ikke hver dag en kan ta keisersnitt eller en kan operere beinbrudd på Odda sykehus, sånn som det I dag heller. De to kirurgiske inngrepene som hastet mest I 2015 når vi gjorde den nasjonalgjennomgangen, de kunne altså ikke vært håndtert av en og samme kirurgspesialist. Den vanligaste øyeblikkelig hjelppasienten til Odda sykehus har en indre medisinsk tilstand, ofte infeksjoner. De skal fortsatt behandles på Odda sykehus. Jeg hører at dette med begrepet akuttkirurgi og øyeblikkelig hjelp ofte blir litt sammenblandet. Men uansett utfallet av om det skal være akuttkirurgi eller ei, så skal behandling av alvorlig syke og en skal ha lege på vakt 24 timer I døgnet på Odda sykehus og I fremtiden. Da tror jeg vi går videre ut I salen. Og Stina, du har kanskje oversikt hvem som har tegnet seg først, og at vi kan få sitte her og lytte etter. Jeg kommer kanskje til å stoppe opp litt sånn innimellom, for Odda kommune har lagt en del filmer som de har lyst til at vi skal vise. Vi I helsefondet, vi viser ikke filmer av pasienter, men Odda kommune vil at vi skal gjøre det, og de har innhentet samtykke fra disse pasientene. Så hvis det plutselig kommer en film, så det altså derfor når noen ferdige med taler før neste kommer. Og dette da pasienthistorier, så de kommer litt jevnt utover. Men først skal dere få ordet dere som sitter her. Og Stina, du? Ja, det cirka 10 som har meldt seg på lista nå, så da begynner vi på nummer 1. Og så skal jeg fremdeles prøve å følge med I salen, sånn at det mulighet til å tegne seg på igjen, hvis en vil si noe. Eller noen som ikke hadde skrevet seg på lista, så vil på lista. Og da tror jeg vi skal begynne cirka på rad 3, og Reidun, du har en mikrofon, ikke sant? Husk å presentere dere selv. Ja, takk for det. Hører dere meg? Nei? Helt oppi, sånn? Ok. Mitt navn Kjersti Toppe, og jeg sitter på Stortinget for Senterpartiet. Jeg har vært med å behandle nasjonal helse- og sykehusplan, eller rettere sagt, jeg har vært med og stemt imot nasjonal helse- og sykehusplan. Men det jo det som jobben til helsefondet, og først vil jeg berømme for å ha et åpent møte. Det ikke alle helseforetak som har, og det jo veldig positivt. Jeg har en del spørsmål når jeg har lest det gjennom den rapporten. Det første det jo det som står fra de som anbefaler å ikke ha akuttkirurgi her. Så forstår jeg at da skal det ikke være kirurg I vakt, men det skal være poliklinikk og dagkirurgi. Det jo nasjonale retningslinjer nå som sier at dersom det mer enn 45 minutter
til et traumesenter, så skal pasienten inn på et nærere sykehus og bli stabilisert. Sånn som jeg leser rapporten, så mener dere at alvorlig skadde pasienter skal til enten Haukeland eller Haugesund med en luftambulanse. Og det skal ikke være kompetanse her for å stabilisere en pasient hvis det skjer etter klokka fire. Og så spør jeg også, hva har dere regnet på, eller hva er logikken i, når det likevel skal være kirurger i Odda? Hvorfor nekter de å være i vakt etter klokka fire? Jeg kunne forstått det rasjonelle i det med hensyn til effektivitet, hvis kirurgerne var helt vekke. Men det skal vel være kirurger her frem til klokka fire. Så hvorfor ta vekk den beredskapen? Og så er et spørsmål som gjelder rekruttering. Jeg forstår sånn på prosjektrapporten at anestesilegerne skal fremdeles være i vakt, selv om kirurgerne skal tas ut av vakt. Og på Nordfjordeid, som har gjort akkurat da, så har jeg fått tal på at den anestesilegen da har ingen planlagte oppgave, men det koster Nordfjordeid 4,5 millioner i året. Og er det tilsvarende tal regnet ut her i Odda. Og så et spørsmål som gjelder kvalitet. Du snakket om eldre pasienter, og at det utgjør flesteparten av pasientene som blir lagt inn. Det stemmer. Men det er jo sånn på eldre pasienter, så står det jo ikke i panna hva som feiler de når de blir lagt inn. Legeforeningen er jo klar på at de anbefaler ikke en løsning der det er kun indremedisineren som skal sette diagnosen uten å få hjelp fra kirurgen ved tvilstilfelle. Eldre pasienter har ofte et mer eller vanskeligere sykdomsbilde. Er dette tatt inn og igjen til Nordfjordeid, som er en modell dere egentlig tar rettet nå, de som anbefaler å ta vekk kirurgien? På Nordfjordeid så vil det være mange indremedisinske pasienter, altså de eldre du snakker om, som ikke lenger kan bli lagt inn her når kirurgene er vekke, fordi de trenger breddekompetansen som da er på et annet sykehus. Tall som jeg har fått fra helseministeren sier at mens de hadde kirurger, så behandler de 2/3 av pasientene, og etterpå halvparten, altså gått ganske mye ned. Så det var de spørsmålene som jeg hadde, altså på rekruttering og på kompetansen og på traumebehandling og stabilisering av pasienter. Takk. Det var Kjersti Toppe som kom med både innspill og spørsmål. Egentlig, det er jo nå en høringsrunde som det er mulig å sende inn sine innspill på, i tillegg til det som kommer nå, selvfølgelig. Jeg vet ikke hvor vi skal hen videre i salen. Rett ved siden, vær så god. Ja, takk. Mitt navn er Anne-Marit Buer. Jeg er kommunepolitiker og sitter i kommunestyret i Odda kommune. Jeg er også sykepleier og jobber på sykehuset. Odda kommune er medlem av en interesseorganisasjon som heter KIL. Det står for kommunenes interesseorganisasjon for lokalsykehus. Og jeg sitter som styremedlem der, og akkurat per nå så representerer jeg KIL her i dag. Og KIL støtter Legeforeningen sin konklusjon når det gjelder innholdet i et lokalsykehus. Det betyr at det skal være både medisinsk og kirurgisk beredskap, det skal være anestesipersonal, og det skal være mulighet for å ta røntgen og laboratorieprøver. Så det er helt klart at KIL kan ikke støtte et sykehus i Odda uten kirurg på vakt 24 timer i døgnet. Odda sykehus trenger ikke noe sykehus fordi vi har en befolkning på 100 000 som bor rundt oss.
men rett og slett på grunn av geografi og demografi. Dette sier den nye helse- og sykehusplanen veldig mye om, og, og andre planer som regjeringen kommer med når det gjelder sykehus, sier at en skal ta et særskilt hensyn til geografi og demografi. Jeg kan bare nevne at på en 5 ukers periode for noen år tilbake så hadde vi 19 ras i området rundt Odda sykehus. Så det er klart at for tryggheten for de som bor i Indre Hardanger, så er det et alfa og omega å ha et skikkelig helsetilbud. Og med en fullverdig akuttberedskap. Det sier seg selv. Hadde disse som styrer landet vårt satt seg ned med kartet og krysset av de plassene det ikke burde vært et spørsmål om vi skulle hatt et sykehus eller ikke, så hadde Odda sykehus vært et av de. Mange sykehus på Vestlandet er spesielt utsatt sammen med sykehus oppe i Nord-Norge. Da hadde det aldri vært noen debatt om en skulle hatt beredskap i Odda eller i Lofoten, for eksempel. Da hadde vi sluppet å ha et folkemøte her i dag for å stille det spørsmålet om vi skal ha en akuttberedskap eller ikke. Det burde vært den naturligste del i verden. Det vi kunne hatt folkemøte om, og det vi kunne ha brukt tid og ressurser på, det er hva skal vi gjøre for å styrke den beredskapen som vi har i dag. Det er nevnt Nordfjordeid sykehus av Kjersti Toppe her. Og det er et sykehus som Kiel har vært litt oppmerksom på og følt litt. Vi hadde en kommunelege som jobber i en av nabokommunene til Nordfjordeid. Og når Senterpartiet arrangerte høringsmøte for den nye helse- og sykehusplanen, så var han til stede, og han var helt klar i sin tale at et sykehus som Nordfjordeid kunne ikke han bruke når han kjørte legevakt og legge inn pasienter. Han kunne ikke bruke det som et øyeblikkelig hjelpsykehus. Han måtte sende pasientene sine et godt stykke lenger vekk, en og en halv time til 2 timer til et annet sykehus. Og da begynner jeg å tenke, fordi at Odda sykehus er blitt mer og mer et øyeblikkelig hjelpsykehus. Vi får mindre og mindre planlagt aktivitet. Og hvis vi da ikke skal ta imot øyeblikkelig hjelp ifra legene som kjører vakt ute i kommunene våre, ja, da får vi ikke mange pasienter til sykehuset. Jeg vil påstå at ca. 80% av pasientene vi får inn er øyeblikkelig hjelp-pasienter. Og da kan en tenke seg selv, hva vil det bli igjen av et sykehus som Odda, hvis ikke vi kan ta imot disse pasientene? Rapporten sier ingenting om følgetjeneste, transport, hvordan vil en gjøre det med ambulansetransport, luftambulanse, følgetjeneste, hviletid hos ambulansepersonale blant annet. Og har de reknet på hva koster et sykehus i helsefonda uten akuttkirurgi? Hva vil det koste helseforetaket og Helse Vest? Vi har lederen i Kiel. Han er ordfører i Tinn kommune. Og han har jo sett hva som skjedde i Rjukan når de tok sykehuset der. Det var laget et strategidokument for hvordan de skulle fjerne dette sykehuset, og hvordan de skulle bygge opp den prehospitale tjenesten. Plutselig så bestemte helseforetaket seg at de måtte fjerne det sykehuset før de egentlig hadde planlagt det. Og da var det ikke tid, da var det ingenting som var gjort ute i den prehospitale tjenesten. Så etterpå, i ettertid, så kom jo spørsmålet blant annet, hvor blir det av den ambulansen som skulle være døgnbemannet i den og den kommunen? Og da sier helseforetaket helt greit, nei, dessverre, det har ikke vi råd til, for det koster. Det er dyrt,
Ja, og det sier jo bare så mye at de har ikke regnet på hva det koster før de bestemte seg for å legge ned et sykehus. Og det er jo det jeg er bekymret for, at regnskapet, det kommer ikke til å gå opp, og det kommer til å bli mye dyrere. Det er jeg 100% sikker på. En annen ting når det gjelder Rjukan sykehus, nå mister jo de sykehuset sitt, og det er jo det jeg er veldig redd for, kommer til å skje her også. Og det er fordi at vi må ha en grunnmur å bygge tjenesten på, og beholde det vi har i dag. Og grunnmuren består av medisinsk overlege, en kirurgisk overlege, anestesipersonal, røntgen og laboratorie. Det er det minste vi kan bygge et sykehus på. Og forsvinner kirurgen på vakt, ja, da forsvinner mye av grunnmuren. Og rapporten som jeg jobber med her nå i Helse Fonna, sier en god del om andre aktiviteter og tjenester vi kan styrke sykehuset med. Og jeg synes at det er flotte alternativer, men jeg har veldig liten tro på at det er mulig å få til, så lenge grunnmuren er borte, rett og slett. Så det er mange bekymringer her, og det er ting vi er nødt til å ta med oss, og jeg håper virkelig at styremedlemmene i Helse Fonna og i Helse Vest tenker på dette når de skal ha rapporten oppe. Takk. Takk for innspill, og da går vi videre i salen. Vær så god. Takk. Jeg heter Linda Haugland Jondal, er varaordfører i Odda kommune. Jeg har egentlig bare et kort spørsmål. Vi vet alle her, i hvert fall i Hardanger, at de som jobber på Odda sykehus har høy kompetanse. Så spørsmålet mitt er egentlig ganske enkelt. Ved å fjerne stabiliseringsfunksjonen, hva skjer da med rekrutteringen av leger til sykehuset, både indremedisinere, anestesileger, turnusleger, og hva skjer med rekrutteringen av annet helsepersonell ved sykehuset? Takk. Jeg er bare en vanlig innbygger i distriktet Ullensvang kommune, heter Marion Dagestad, og har skrevet en del innlegg og også skrevet inn til høringsdokumentet hvilke bekymringer jeg gjør meg i forhold til det forslaget som nå er kommet med å legge ned akuttkirurgisk avdeling. Stadigvæk hører vi at dere skal ikke miste sykehuset deres, men hva står vi igjen med? Sånn som Linda var inne på nå, grunnmuren blir tatt vekk fra oss når det akuttkirurgiske tilbudet forsvinner. Jeg frykter for fremtiden til barn, barnebarn, og tenker at vi kommer til å ende opp med en sårstua og intet mer her inne. Men gjør det oss tryggere at dere sende røntgenbilder via Odda sykehus og Haugesund sykehus, gjør det oss trygt å vite at de har ekspertise på Haukeland. Når været er sånn at vi ikke kommer oss dit, da hjelper det jo lite når ikke vi har den kirurgen til stede ved Odda sykehus. Han får beskjed fra Haukeland, ja, dere må komme med den til kirurgen vår, for vi ser at på de bildene at det må skje noe nå. Det er grunnen bare det innspillet jeg har som innbygger her. Jeg føler meg absolutt ikke trygg med å legge ned dette tilbudet. Tusen takk for innspill. Ja, jeg heter Oda Sundestrand. Jeg er turnuslege ved Odda sykehus og vært det i ett år.
jeg ferdig på sykehuset om cirka 1,5 uke. Det vil si at jeg selv ikke avhengig av Odda sykehus som arbeidsplass fremover. Det altså ikke derfor denne saken engasjerer meg, men fordi jeg synes det viktig at så vel distriktet som byen prioriteres. Det viktig at menneskene som bor i Odda og i områdene rundt føler seg trygge og har tilgang til like god akutt helsehjelp som de som bor i Haugesund og på Stord. I den diskusjonen så snakker vi jo naturlig nok mye om det å redde liv. Og det er jo selvsagt veldig viktig. Men det vi også må huske på oppi alt dette, er at en nedleggelse av den akuttkirurgiske funksjonen vil få store ringvirkninger for alle de andre avdelingene på sykehuset også. Det vil blant annet påvirke den kirurgiske poliklinikken. Den kirurgiske poliklinikken drives av erfarne sykepleiere, turnusleger, og kirurgisk bakvakt kan tilkalles ved behov. Jeg vil nå også snakke om hvordan kirurgisk poliklinikk vil påvirkes av en nedleggelse av akuttkirurgien ved Odda sykehus. Ved nedleggelse av akuttkirurgien vil det ikke være en kirurgisk overlege på vakt 24 timer i døgnet. Sykehuset vil også miste turnuslegene sine. Driften av poliklinikken vil altså opphøre. Det er gjennomsnittlig 3 pasienter med akutt skade som trenger akutt hjelp som kommer til poliklinikken hver dag, i tillegg til pasienter som kommer til kontroller av brudd og sår. Noen pasienter kontrolleres 1-2 ganger hver uke, og ved en nedleggelse må alle pasientene fraktes til andre sykehus, og det er det helsefondet som må betale for. I tillegg er jo dette en svært dårlig pasientbehandling. Utifra planen som er skissert av de som ønsker nedleggelse av akuttkirurgien, kan det også bli legevaktslegen i Odda, som må ta hånd om pasientene som per dags dato kommer til kirurgisk poliklinikk. Legevaktslegen tilhører jo kommunen. Kirurgisk poliklinikk tilhører sykehuset, som er spesialisthelsetjenesten. Det neste spørsmålet som det er naturlig å stille seg, er om det i det hele tatt er lov å legge arbeid som egentlig utifra loven tilhører spesialisthelsetjenesten over på kommunehelsetjenesten i form av legevaktslegen. Og det vil jeg egentlig at dere svarer på nå, før jeg går videre på mine neste punkter. Nå tenker jeg at vi tar imot innspillere, og så skal jeg gi noen svar etterpå. Men nå går vi gjennom den talerlista som er, og så samler jeg opp, så sitter jeg her fremme, og vi har sagt vi vil lytte til innspill, og det gjør jeg. Ja, så da får jeg svar etterpå. Vil du fortsette, eller? Ja. Ja, bare fortsetter på innlegget ditt. Ja, da fortsetter jeg. Og så forventer jeg svar etterpå. Ved kirurgiske skader som må tas hånd om raskt, som for eksempel skulder, ankler, albuer ut av ledd, kan lang reisetid til Haugesund sykehus gi irreversible skader på nerver eller blodkar. Det er helt usannsynlig og urealistisk at en legevaktslege skal kunne ta hånd om slike pasienter. Disse pasientene krever dessuten i noen tilfeller anestesilege, kirurg og operasjonssykepleiere. Et annet forslag fra personene som ønsker å legge ned akuttkirurgien er at en ortoped skal ta seg av akutte skader som kommer til poliklinikken. Hvordan kan en ortoped, som vi per dags dato ikke har på Odda sykehus og heller ikke har hatt på flere år, som gjør sine planlagte operasjoner hele dagen, i tillegg tar seg av akutte, uplanlagte skader som kommer på poliklinikken. Skal den avbryte sine operasjoner fordi det er en akutt skade på poliklinikken? Og hvilken ortoped vil arbeide under slike forhold? Det blir jo bare for dumt. Ja.
Jeg vil også benytte anledningen til å trekke fram at mindretallet av prosjektgruppa, som de som ønsker nedleggelse av akuttkirurgien, legger fram tall i rapporten på en uærlig måte. Tallet på kirurgiske pasienter som de legger fram, mye lavere enn det reelle tallet. Dette fordi noen diagnoser, som helt åpenbart kirurgiske tilstander, og som krever kirurg for ansvarlig behandling, plutselig ikke regnes som kirurgiske tilstander i rapporten. Eksempler på dette brudd i ankel, brudd i rygg og skulder ut av ledd. Så nå kommer det til et nytt spørsmål som jeg gjerne vil at dere svarer på etterpå. Hvordan kan dere i det hele tatt mene at en skulder ut av ledd ikke en kirurgisk tilstand, og skal for eksempel en hjertelege ta seg av det? Det vil jeg gjerne at dere svarer på etterpå. Til sist vil jeg bare si at Odda sykehus en fantastisk utdannelsesplass for turnusleger. Det verdens beste arbeidsplass, og det påvirker arbeidet vi gjør. Og det merker pasientene, og det blir det god pasientbehandling av. Takk. Tusen takk for innspill. Du skal få svar på dine spørsmål. Jeg tenker at i denne saken så uenige i rapport og om tilrådningene, men å være uærlige, det noe helt annet. Så det synes jeg ikke at vi skal bruke de ordene. For hvis en uærlige, så lyger en, og det synes jeg hverken en skal gjøre på den ene eller andre siden. Så det antar jeg at dere helt enige i. Og Olav Klausen, vil du svare ut? Ja, først har jeg lyst til å takke deg for den jobben du har gjort som turnuslege i Odda. Jeg har forstått at du har gjort en god jobb, og det er synd at du reser. Og jeg synes det kjekt at du gjerne ville blitt. Men igjen, takk for den innsatsen og den jobben du har gjort det året du har vært her. Så hadde du et par konkrete spørsmål. På det første så spør du om det lov å sende pasienter som egentlig sykehusene skal behandle til kommunen. Det var litt diffus for meg. Tror du at du kan ta et eksempel på hva type pasient du mener? Ja, det jeg tenkte på var at i den rapporten så foreslås det at en legevaktslege skal ta hånd om akutte brudd, reponering og ulike tilstander som en kirurgisk poliklinikk egentlig skulle tatt hånd om. Men det kan jeg svare på. Ja, fint. Legevaktslegen skal ikke ta hånd om brudd. Og det andre spørsmålet du hadde at hjertelegen skal ikke reponere skuldre. Selv om på en måte rapporten peker på at det mulighet for skadepoliklinikker og sånne ting, så er det jo viktig at de pasientene som trenger spesialisthelsetjeneste og får det i fremtiden, det ingen som kommer til å rokke på det. Spørsmålet gikk det med at ikke hjertelegen skal reponere skuldre. Det var egentlig mer at i rapporten så gjelds ikke en skulder ut av ledd som en kirurgisk tilstand. Derfor blir tallene, altså antall kirurgiske pasienter, blir mye lavere enn hva det egentlig i virkeligheten. Så det lurer jeg på. Hvorfor ikke en skulder ut av ledd regnes som en kirurgisk tilstand? Og det, skulderen ut av ledd er bare et eksempel. Det finnes mange andre diagnoser som ikke regnes som kirurgiske tilstander i rapporten. Kommentere det, for at det står det faktisk litt om i rapporten. Vi i prosjektgruppen var veldig klare over at hvis ikke ble gjort et kirurgisk inngrep på pasienten, så ble han registrert som en medisinsk pasient. Tallene på det som akutt kirurgi, de var en enige om. Hva innebærer det? Akutt kirurgi og ikke kirurgisk tilstand?
Altså hvis det blir gjort et inngrep på en pasient som blir lagt inn som akutt til kirurgisk avdeling, de tallene der var ganske klare. Både i de rapportene som hentet ut fra nasjonale tall og den journalgjennomgangen. Det blir gjort et akutt kirurgisk inngrep i snitt hver tiende dag. Men det... Jeg tror ikke vi skal ha et replikkskift her, for nå hadde du spørsmål som ble svart ut, og så ble det bare at du fikk bruke lyd. Mens vi gjør da klar til neste, så hadde jeg et innspill, så tenkte jeg kanskje vi skulle se en film som Odda kommune har lagt til. Hva er det som skjer da? En sommerfugl. Det var i august 2012, og jeg var gravid med min første sønn. Det begynte å nærme seg fødselen, og vi hadde møtt opp hos jordmor på Odda sykehus sent fredag kveld. Alt så helt bra ut. En fugl og en fugl. Så vi reiste hjem til svigerforeldrene i Odda. I løpet av natten så økte riene på, så tidig neste morgen reiste vi på nytt ned til sykehuset for å få en siste kontroll før vi skulle videre til Haugesund og føde. En liten stund senere kom legen inn og tok en ultralyd, som da viste at han alls ikke hadde det bra. Det ble bestemt at Nils måtte ut med en gang. Det var ingen tid å tape. Og et akutt keisersnitt, og Nils ble tatt ut. Nils hadde ingen marginer. Det var ikke tid å vente på hverken ambulanse eller helikopter. Og hadde det ikke vært for det akutte, kompetente teamet i Odda, så hadde han ikke vært i livet. Sterke historier. Neste som har innspill er... Ja, jeg har fått en mikrofon. Ja, vær så god. Vær så god. Ja, Trygve Bolstad. Jeg er formannskapsmedlem og medlem i sykehusgruppen da, i Odda kommune. Og jeg har litt innspill og et spørsmål. La det være helt klart at det vi snakker om, vi er ikke begrepsforvirret. Vi snakker altså om livreddende, stabiliserende kirurgi når ulykka er ute. Så vi rekker et traumesykehus. Hvis ikke vi har det, så er vise, blant annet den siste filmen som vi så nå, at det vil koste liv. Så vi er ikke begrepsforvirret. Det er nevnt føringene i Nasjonal helseplan. Der står det en del om dårlig flyvær. Det står om ras, geografi. Og når Stortinget la inn disse føringene, så har vi spurt hvilke sykehus tenkte de på når de la inn disse føringene. Og de kom jo ikke utenom at Odda sykehus var ett av de sykehusene som de tenkte på når de la inn føringer i Nasjonal helseplan. Alle skal ha et like godt og likeverdig helsetilbud, står det også i planen. Vi er kommet i den absurde situasjonen at styret i helseforetaket, og der er det en del medlemmer til stede i dag, de har fått et enormt ansvar på sitt bord den 7. mars. De skal da ta en beslutning som berører tryggheten og livene til folk som bor i Hardanger. Styret vet at akuttberedskapen ved Odda sykehus redder liv. Administrasjonen i foretaket vet at akuttberedskapen ved Odda sykehus redder liv. Derfor har jeg lyst til å stille et spørsmål til, som styret bør ta med seg, og til administrasjonen. Ved å fjerne stabiliseringsfunksjonen innen akuttkirurgi, mener en da at dette er et godt og trygt tilbud for pasienter som trenger akuttkirurgisk hjelp i opptaksområdet til Odda sykehus? Og hvem er ansvarlig når pasientene ikke får den nødvendige stabiliseringen og ting går galt?
Dette ønsker folk i Hardanger å vite noe om. Og vi ber da styret ta med seg dette til behandlingen den 7. mars. Jeg heter Gunnar Moland. Jeg er kommunestyremedlem i Odda. Nå er det jo stilt mange gode spørsmål, og det kom gode innlegg fra fagpersoner, og jeg har lyst til å gripe tak i det som Kjersti Toppe tok opp og presenterte seg som, politiker, men hun var jo også fagperson. 45 minutter, sier hun, det skal ta for en, det er tida for å få stabilisert noen. Født og oppvokst i Odda, har dessverre opplevd veldig mange stygninger i Odda, der ras, veier, vi har vært fullstendig isolert, og det er ikke snakk om, som Kåre Grønsnes sier, at den beste pilot i verden kunne kommet ned her da. Så da har vi respekt for de som bor i Odda, for dere som kommer på besøk, for å kunne stabilisere hvis ulykken er ute. Så jeg har veldig lyst til å spørre på hva skjer. Kåre Grønsnes var inne på det, jeg tror det var han som nevnte på det, at det kommer, hvis vi først ligger i sykebilen her i Odda, så tar det altså 2 timer for å komme til, Odda, til Haugesund. På faktisk ganske gode veier. De verste veiene er ikke der. De andre plasser i fylket vårt, eller i kommunen vårt. Så jeg har lyst til å spørre på hva er løsningen hvis det kommer en hardt skadd ungdom? Jeg tenker ikke på alle de andre tingene dere presenterte. Det er jo flotte greier. Om jeg som en gamling skal komme inn på sykehus og bli behandlet, så er det greit nok. Men vi tenker på de oppvoksende. Og det som Marion sa, med ungdommen som bor her og skal komme tilbake til Odda. Hvordan kan vi med respekt til oss selv si at et sånt tilbud faller bort? Hva er svaret på det? Hvis det kom en akutt skadd ungdom inn her. Takk. Vær så god. Hei, jeg heter Anne Gravdal. Jeg er kommunestyremedlem og formannskapsmedlem. Og jeg må først få si at jeg kjenner jeg ble sint, og det er, jeg føler det respektløst når ikke dere er i stand til å svare på disse enkle spørsmålene fra turnuslegen. Og dere sitter og unnvikende og faktisk kommer med beskyldninger. Jeg kjenner jeg ble sint. Men jeg skal komme med et spørsmål. Ved store hendinger med mange pasienter mangler luftambulansen kapasitet som kan frakte store mengder pasienter. I disse tilfeller er det fornuftig med akuttkirurgisk beredskap for å vareta pasientene. Til dømes var det tilfelle ved bussulykker ned fra Morbydalen på 80-tallet. Dette var barn. I store mengder barn i en buss. Vi har hatt flere bussulykker her i distriktet. Det vil også være utfordringer kapasitetsmessig ved bilulykker med mange involverte. Og slik det jamfør ROS-analyser er stor risiko for i dette opptaksområdet. Hvordan vil helseforetaket erstatte den beredskapen Odda sykehus har i slike tilfeller? Takk. Jeg heter Terje Kolbotn. Jeg er både kommunestyrerepresentant her i Odda, og jeg sitter i Hordaland Fylkesting, og jeg er leder for LO Indre Hardanger. Jeg synes det er flott at dere arrangerer dette høringsmøtet. Men jeg synes det hadde vært mye flottere hvis dere, før dere reiste her fra i kveld, sa at dere er enige med salen i denne saken, som gjelder
akuttkirurgi redder liv. Og det det jeg vil snakke om. Jeg regner med at dere enige at akuttkirurgi redder liv. Det jo det som akuttkirurgiens vesen, når det virkelig står noe på spill. Og da det slik at det sitter mange her i salen som ikke hadde suttet her, ikke hadde vært i livet, hvis ikke det hadde vært for den akuttkirurgiske beredskapen ved Odda sykehus. Vi så en film der mora, Johan Agvin, avslutter med at det hadde ikke det vært for akuttkirurgien ved Odda sykehus, så hadde ikke Nils overlevd. Det klart tale. Det sterkt tale. Det dere legger opp til hvis ikke dere støtter fullt ut krav om å opprettholde den akuttkirurgiske beredskapen, det ofra alle Nilsene. Alle Johannaene. Og da spør jeg, hvor mange liv dere villige til å sette på spill når dere går inn for å avvikle den akuttkirurgiske beredskapen? Svar. Det slik at et liv her i Indre Hardanger og i Kvinnherad og Etne mindre verdt enn i Haugesund eller i Bergen? Svar. Det sagt at i snitt de siste årene så det i hvert fall 4 per år som overlevde på grunn av den akuttkirurgiske beredskapen. Ikke det så nøye med de 4 i året? I forhold til folketallet, så kan du gange med 20 i Bergensområdet. Hadde ledelsen i Helse Vest, eller Helse Bergen, sagt, vi offrer 80 i året i Bergen, da hadde det ganske fort vært fullt på togallmenningen. Det tør de jo ikke. Og så det som det ble sagt i noen av appellene, at de som skal fatte beslutninger, og de som per i dag minst med oss, og mest mot oss, de bor ikke her. Det problemet. Og hvis det slik, den mer og mer kyniske helsepolitikken i dette landet skal foregå, at de bryr seg ikke for oss ute i distriktene, da skal ikke bare dere, men de som sitter øverst, i regjering og storting formerker det. For det nemlig her verdiskapingen i dette landet størst. Her vasskraften og industrien skaper verdier for milliarder som subsidierer Haugesund og Bergen og Oslo. Det var det klart tale om ute. Og det det dere må ta hensyn til. Vi vil ha litt igjen for den merverdien vi gir til storsamfunnet. Og det ikke mer enn akuttkirurgisk beredskap vi forlanger dette tilfellet i denne saken. Det jo selvsagt for oss, og det bør være selvsagt for alle. Jeg fagforeningsmann, og på fagforeningsmøter, når det går litt hett for seg, dere er kanskje ikke vant til akkurat den kulturen, men vi ikke dumme her inne. Men vi snakker rett ut. Det må dere tåle. Så det sånn, at bare for å teste hva folk mener, så sier vi sånn, de som enige, rekke opp en hånd. Se her, her ser dere hva folket mener. Ja, takk. Det var et klart signal. Tydelig signal. Det dere så nå, det må ligge på netthinna når dere skal ta beslutning. Og så til slutt. Vet dere
sjekke hvor lenge det har vært akuttkirurgisk beredskap ved Odda sykehus? Det vet jeg. Jeg driver nemlig å skrive historie om Odda sykehus, som ble etablert i 1918. Det er 100-årsjubileum til neste år. Det er 100-årsjubileum. Og det har vært akuttkirurgisk beredskap i 99 år. Skal jeg gå inn i 100-årsjubileet og si at nå legger vi ned? Akuttkirurgisk beredskap, forsvinner anestesien, og som turnuslegen sa, forsvinner turnuskandidatene. Hva er det da igjen? Det er snart et tomt skall. Det er sykestøver, et dagpoliklinikk i beste fall. Nei, sånn skal ikke vi ha det. Og da er det sånn at den første overlegen på Odda sykehus, vet dere hva han heter? Det er det mange bak i salen her som fortsatt husker, doktor Håvik. Ja, og hadde ikke vært for han, så er det og mange som ikke hadde suttet der, og foreldrene og besteforeldrene deres hadde kanskje ikke overlevd. Og han tok keisersnitt. Han tok inngrep når det var beinbrudd og armbrudd. Han var en generell kirurg. Og da sa en av representantene for helsefondet og mindretallet i prosjektgruppa noe som var veldig interessant i den videre debatten. Hun begrunnet nemlig hvorfor det var helt greit å avvikle den akuttkirurgiske beredskapen i Odda. Hørte dere? Vi må ha mer spesialisering av kirurgene i dette landet her. Det er bestemt, sa hun, i helse- og sykehusplan, som vi vedtok i Stortinget i fjor. Hvis det er bestemt, da er det helse- og sykehusplan som det er noe galt med. Og da må den endres. Vi skal slutte med generell kirurgi. Vi skal ha spesialisterne. Snart blir det vel sånn at det er en som er spesialist på å operere bein og en på armer. Og til slutt så blir det så spesialisert at det er ingen som kan jobbe ved et eneste mindre sykehus. Alt skal til storbyene, der spesialisterne skal gå rundt hverandre. Nei, vi skal tilbake til de generelle kirurgene. Vi skal tilbake til doktor Håvik. Vi skal få innført et regime der de generelle kirurgene som vi trenger i lokalsykehusen i hele dette landet, ikke bare på det sykehus, de skal utdannes og de skal virke. For det er de som på mange måter i denne saken har vært våre folkehelter. Ja, det skal ikke dere avgjøre, sier dere. Nei, det er Stortingets sak. Ja vel, hvis ikke dere kan gi oss garantier i styret i helsefondet, i styret i Helse Vest den 4. april, ja, da løfter vi saken opp igjen til Stortinget, og da er det dette som skal være budskapet. Og i mellomtida så skal vi beholde de dyktige kirurgene vi har. Vi skal ta vare på dem, og vi skal sørge for at de får arbeidsvilkår døgnet rundt til å gjøre den jobben de er satt i, og som de gjerne vil fortsette å gjøre. Og det er jo derfor kanskje det aller sterkeste beviset på at dette er riktig, når det blir snakket om fagkompetanse, vi som er meningsfolk, lekfolk, vi har ikke så mye vi skulle sagt. Det er våre liv det dreier seg om, vi bør kunne synge ut vi også. Men det er jo faktisk kirurgene ved Odda sykehus som sier at ikke bare akuttkirurgi redder liv, men vi skal fortsette å redde livet Odda sykehus. Folkens, akuttkirurgi redder liv! Akuttkirurgi redder liv! Akuttkirurgi redder liv! Sånn er det. Hører dere meg? Ja. Mitt navn er Emil Thomasgaard. Jeg er leder for driftskomiteen i Odda kommune og samtidig kommunestyremedlem. Og jeg har spørsmål. Slik jeg forstår det består somatikk Odda av kirurgiske og medisinske pasienter som trenger behandling innenfor disse to fagområdene. Ved å fjerne en av de to funksjonene ved sykehuset,
hva står han igjen med da? Vil ikke dette være starten på slutten? Og samtidig vil jeg si det at verdien av livet kan ikke måles i penger eller andre enheter. Ikke i gullbarer, ikke i valuta. Et liv er det viktigste vi har. Det mest verdifulle jeg har. Og det mest verdifulle for samfunnet. Og det kan ikke måles i verdier, for det er for verdifullt. Å redde livet er den viktigste oppgaven vi har som et samfunn. Uansett hvor en bor, om en bor i distriktet, eller en bor i Bergen, eller Oslo, eller Trondheim. Man blir ikke kun alvorlig skadet på formiddagen mellom 9 og 16. Ulykker kan skje noe som helst. Det er 24 timer i døgnet. Det ble også fremme i stad at vi skal være ærlige i dag. Og jeg forventer da at vi får ærlige svar fra dere. Svar uten forbehold. De sanne svarene. Det dere egentlig mener, og det dere egentlig vil. Takk for meg. Bjørn Arild Fjellspøter, jeg jobber på sykehuset jeg også. Der har jeg jobbet i over 20 år nå. Og vi har vært gjennom i hvert fall 3 sånne prosesser som dette før. Og alle gangene så er det konkludert med at akuttfunksjonen skal opprettholdes. I den rapporten som er lagt frem nå, som jeg har lest, så er det for eksempel i vedleggene, så står det ganske... Det er ganske svagt på et par områder, spesielt angående luftambulanse for eksempel. Der står det at folk som bor på Utne, de kan, hvis de ikke luftambulansen kan komme, så kan de kjøre via Hardangerbroen for å komme så raskt til Bergen. Så det stier jo litt om en del av kvaliteten i det papirarbeidet som er lagt frem. Men hovedspørsmålet mitt går litt på dette med avstander i forhold til nasjonal traumeplan som sier du skal hjelpe inn 45 minutter. Planen tar for seg kun avstander fra Odda til Bergen og Odda til Haugesund og en reisetid på 2 timer. Den sier ingenting om at det er veldig mange pasienter som bor en time unna Odda sykehus og dermed har 3 timer tur til Haugesund. Og den sier heller ingenting om at ambulansen har en time å kjøre fra Odda og ut til de pasientene, skal behandle de og avklare de litt i 20 minutter på stedet, for beskjed om at luftambulansen ikke kommer, og deretter kjøre en time inn til Odda igjen, og så deretter 2 timer til Haugesund. Det blir 4 timer det. Det er langt utenfor de kravene som er satt. Hvordan kan dere forsvare det? Jeg hadde bare lyst til å gi et lite innspill, at hvis det er flere som vil på talerliste, så bare gi et vink nå mens du snakker, og så kjører vi en film, og så er det flere som kan si noe etter det. Så det var, ja. Takk skal du ha. God kveld. Jeg heter Hans Inge Myrvold. Jeg er varaordfører i en av nabokommunene i Kvinnherad. Jeg er også tredje kandidat til Stortinget for Senterpartiet. Først så vil jeg bare rette en liten pekefinger i forhold til at vi har en sykehusplan som er overordnet dette rapportgrunnlaget. Og vi har en regjering og et styrende flertall på Stortinget som jobber aktivt for å sentralisere store deler av velferdstjenester. De legger til grunn i en plan at et opptaksområde under 20-30 000 innbyggere vil det være få akuttinnlegginger per døger. Og så er det kanskje ikke godt nok kjent innenfor Ring 3 i Oslo, men det er i hvert fall godt nok kjent for alle som sitter her i kveld, at landet vårt er ikke likt, og vi har ulike geografiske utfordringer. Jeg var en av de som ble litt sjokka når direktøren selv stod på scenen og innledde med en invitasjon til et dialogmøte her i kveld. Da bør vi i hvert fall opprettholde det, herre direktør. Videre, som jeg sier kvinnere, så har jeg observert og hørt, og jeg kommer nå med en liten galleriglytt, som jeg sier. I rapporten så står det at opptaksområdet til Odda sykehus er 3 kommuner og vel 11 000 innbyggere. Mitt spørsmål er,
kjenner helseforetaket pasientene sine godt nok. I dag så faktisk en stor del av pasientgrunnlaget også fra en fjerde kommune som heter Kvinnherad. Og det ikke nevnt i en eneste setning så vidt jeg kan se. Det vil si at pasientgrunnlaget høyere enn det som anslått i rapporten. Når det også kommer til den variable folkemengden og innbyggerne, så det nevnt med en setning i rapporten. Det har de siste årene vært en øka turiststrøm til Hardanger og største Odde-område. Vi vet alle som sitter her, og alle vet at sommersesong, så vel som vår part, så det mangedobling av innbyggertall i regionen, og dette er heller ikke tatt høgda for i en akutt kirurgisk sammenheng. Så det er et spørsmål og utfordring til de som utformer denne rapporten. Takk. Jeg far til to gutter, og han ene han ble reddet på Odda sykehus allerede når han var en 5 måneder gammel. For han fikk lyskebrokk. Han var ganske tynn, og tarmen kom ut gjennom dette hålet i bukhinna der sædledere og andre ting går. Og når den kommer ut og blir fylt opp med mat, så blir det bare verre og verre til det til slutt ikke får blodtilførsel og kålbrann, og du ødelegger tarmen og du dør. Og han var så liten at de hadde ikke anestesilege som faktisk kunne dosere anestesi eller narkose da, til så små kropper. Vanlige unger på den tiden var vel kanskje, hans alder var kanskje 9-10 kilo, han var vel halvparten eller der omkring. Og hun sa likevel, legen sa, vi må operere, vi må ta sjansen. De spurte oss for så vidt, men vi også sa, de sa risikoen for å reise og bruke tid på det er så stor at vi vil helst at vi tar sjansen på å prøve anestesien her og få operert den her nå. Og vi var jo helt livredde for gutten og sa ja, gjør det du må for å redde han. Og de ga han narkosen og den var akkurat passelig og han ble reddet. Og han i dag stor og voksen og lærer og gjør en innsats for samfunnet og fungerer bra, og han har altså fått livet i gave på Odda sykehus. Nå tror du har lyd. Ja. Nå tror jeg det var lyd. Ja, flott. Det var et spørsmål som jeg glemte i sted, som jeg som falt meg inn når Klausen hadde sin innledning, der han snakket om fødeavdeling, og at det skulle ikke planlegges fødsler i Odda. Det vet vi. Og vi vet at det er planlagt at de skal fø i Haugesund. Men mitt spørsmål lå til Klausen går, men det er ikke alltid disse krabaterne følger planen til helseforetaket. Og hvis helseforetaket tar bort de som kan gjøre en innsats, når de bestemmer seg for at de vil komme på et annet tidspunkt enn det som helseforetaket har planlagt, og sagt, hva gjør vi da? Hei, jeg heter Marit Bakrove. Jeg i kommunestyret i Odda. Jeg har et spørsmål. Det flere store bedrifter i opptaksområdene til Odda sykehus. Hva tenker foretaket for å trygge de ansatte ved disse bedriftene hvis en mister stabiliseringsfunksjon? Takk. Var det noen som hadde meldt seg helt der oppe? Ja. Hei, jeg heter Andreas Jakobsen, ungdomsrepresentant i LO Indre Hardanger og jobber på Odda sykehus. Jeg har bare et kort og enkelt spørsmål.
ville legge ned akuttkirurgien for videre å bryte ned tjenestene ved sykehuset i Odda, for så å bygge nytt og større sykehus i Haugesund, med tanke på at når du bygger nytt og større sykehus, vil det ha flere pasienter. For på nettsiden jeg kan, så står det noe om Bygg Haugesund 2020. Håper på et ærlig svar. Takk. Ville du si noe? Ja, altså... Jeg synes selvfølgelig det dumt å sitte her og ikke svare på alt det blir spurt om. Og så tenker jeg at i den fasen som er nå, så har ikke jeg lyst til å... altså, vi er i en tenkefase før det skal fattes en beslutning. Og hvis jeg begynner å svare ut, dere har jo bestemt at sånn og sånn, så er ikke det riktig, det er ikke korrekt. Da er jeg ikke fattet noen beslutning. Og litt av den prosessen vi er i nå, er å arrangere dette møtet for at dette skal komme på bordet. Det er noen ting som jeg kan si noe om. Det er ikke korrekt at pasientene i Kvinnherad bruker Odda sykehus. Det står i rapporten, så det kan du dra hjem og lese. Det er ikke korrekt. Når det gjelder fødsel... altså, tallene står på det i rapporten, og det er veldig få kvinneringer som drar til Odda sykehus. Jo, altså når jeg sier ikke bruker, så er det i stort. Det er veldig få kvinneringer som bruker Odda sykehus. Vi møtte det samme når vi var på Stord og holdt på med Stordarbeidet. Da var jo også argumentet at alle kvinneringene dro til Stord, og det er i større grad rett. Og så er det noen kvinneringer som drar til Bergen, og noen som drar til Haugesund. Men det er veldig få kvinneringer som drar til Odda sykehus. Det viser rapporten. Og det har vi tall på, og det kan vi dokumentere overfor deg, så det kan vi godt snakke om etterpå, men det har vi gjennomgått veldig grunnig og sett på de pasientstrømmene som er. Når det gjelder fødsler, så er det ikke plan om å opprette en ny fødeavdeling i Odda, det vil jeg være ganske tydelig på. Da vi la ned fødeavdelingen i Odda i 2014, så var det 27 fødsler i året. Og det er alt for lite til å ha en robust fødeavdeling og gi trygge fødsler. Og så er det sånn at noen barn kommer ut av magen før de egentlig skal, det er vi fullstendig klar over. Det er heldigvis det raskeste og tryggeste fødslene det går sånn med. Og så er det faktisk, om dere tror det eller ei, mange flere transportfødsler i Oslo enn det er i Indre Hardanger. Da sier vi vær så god. Hvis dere vil tegne dere på talerlista, så jeg vet ikke hvor mange dere er igjen på de lista, Stina. 5, ja. Men før dere når opp, så ser vi hvor lenge dere snakker, og hvor mange dere er tid til før møtet slutt. Vær så god. Hei, Helse Fonna. Mitt navn er Erle Haust, og jeg representerer flere reiselivsbedrifter her i Hardanger. Og som dere helt sikkert har merket på helseforetaket, så er det utrolig mange turister som kommer til dette området for tida. Det er helt sikkert trykk både i Haugesund og andre sykehus, ikke bare i Odda. Vi er oppe i nesten 100 000 personer her på sesong, og dette kommer til å stige de neste årene. Det er helt sikkert. Men det handler ikke bare om turisterne som kommer, som det må være snill å ta med disse rapporterne, for de er mennesker, de også. Det handler også om alle de folkene som vi som næring skal hente inn her som arbeidstagere, i tillegg til alle de andre dere skal ta vare på her inne, som er kjempeviktige. Utover det så har jeg lyst til å spørre om en annen ting. For jeg har jobbet som næringsutvikler og eksportutvikler for norske bedrifter innen helsevesenet i Tyskland i 5 år. Og det som vi var mest stolte av var å fortelle om hvor flott Vestlandskysten er på telemedisin. Vi har en oljeindustri som ikke har tilgjengelighet til land og eksperter på alle plattformene, men de har investert masse penger, helseforetagene også, i telemedisin. Kan ikke vi heller tenke litt mer innovativt og moderne, og heller investere litt i nye teknologiske løsninger, og bli et foregangseksempel i stedet for at det skal legges ned? For ved hjelp av telemedisin så går det an å assistere leger, sånn som de som sitter her, fra ekspertene i Haugesund og andre plasser, akkurat som på alle andre oljeplattformer ute på kysten, eller skip utenfor Afrikakysten. Jeg håper dere har lyst til å tenke litt på innovative løsninger også. Takk for meg.
Hei, jeg heter Solfrid Hornemo og er kommunestyremedlem. Når dere inviterer til et sånt møte som dette her, og rapporten er ferdig, og det skal gjøres beslutninger om svært kort tid, da må vi forvente at dere noterer spørsmålene for å svare nå, for dere vet svarene. Jeg skal gjenta kort et spørsmål som en annen representant her kom med i stad. Jeg så ikke noen som noterte det, og ingen har svart på det. Er det lagt en plan for å øke prehospitale tjenester, som for eksempel flere ambulanser og mannskap som skal frakte alle kirurgiske pasienter bort fra sykehuset? Hva vil det koste for pasientene sitt liv, eller sin liv og helse? Et veldig enkelt spørsmål som vi kan forvente å få svar på. Forrige spørsmålstager fikk ikke svar. Takk. Takk, det var bare til oppfølging. Talgrunnlaget kan nok sikkert stemme hvis det blir lagt til grunn som eneste grunnlag i en utredning. Nå er det sånn at hvis den deler kvinner i to, så går om lag skille i Uskedalen i kvinner. Og når det gjelder den akutt kirurgiske beredskapen, så er Odda avgjørende for kvinner, og da er ikke nevnt i rapporten. Det var da jeg ville framheve. Takk. Ja, nå oppfatter jeg at det var noen... Det var du, ikke sant? Du hadde på lista? Ja. Mm-hmm. Hallo. Mitt navn er Dag Einar Iversen. Jeg er tilflytter. Bodde her kort tid. Kjente Odda fra før som et hål. Det ble sagt ute i appellen, så derfor tør jeg igjen. Jeg ble kjent med Odda via min kjære, som har blitt reddet her. På akutt. Og det å tenke for oss som kommer fra andre steder, at hålet vi kjører forbi når vi skal til Bergen over Haukeli, det er bare et hål, men det er utrolig mye som skjer her. Og det synes jeg dere og de som sitter i den gruppa som skal avgjøre, bør ta hensyn til, for dere kjører forbi her en gang iblant. Det kan gå galt med dere også. Og hvis dere har lyst til å vente 4 timer på å komme til Haukeland eller en eller annen plass, ja, ja, da er det deres liv dere setter på spill. Men ikke sett våre liv på spill. Ja, det nærmer seg slutten, og vi venter alle i spenning på svar. Og da for å være litt tydelig, og det mener dere bør kunne svare på, så hva blir konsekvensen av resten av Odda sykehus hvis den akuttkirurgiske beredskapen blir avviklet? Som mindretallet, og du er en del av mindretallet, går inn for. Hva betydning har det for anestesilegen? Nå sier en anestesilegen at det, da slutter vedkommende, og det blir svært vanskelig å være anestesilege. Hvordan går det da med turnuslegene? Her sier jo turnuslegene at det, da vil ikke det være grunnlag for en fullverdig utdanning for turnuslegene. Vil turnuslegene ordningen bestå uten at kirurgi og anestesi er med i opplæringsprogrammet, ja eller nei? Så lenge det er usikkerhet om dette, så er det egentlig en eneste oppfatning her. Det er begynnelsen på slutten for Odda sykehus. Vi har opplevd siden 70- og 80-tallet mange forsøk på å legge ned akuttkirurgien, og til og med intensiven. Men ingen sa at vi skal legge ned Odda sykehus. Som Klausen sa, han skulle ikke legge ned Odda sykehus. Men det er mange måter å bygge ned et sykehus på. Det er bare å begynne
med akuttkirurgien. Vi skjønner dette, altså det ikke noe viss å drive noe spill, derfor egentlig en konklusjon, den eneste som kan aksepteres, det alle hevder her. Og derfor vil jeg bare til slutt be alle i salen som har tatt med deg, seg inn disse plakatene. Dere ser hva som står her. Her ser dere hva som er folkekravet, folkemeninger, folkeviljen. Her ser dere det igjen. Jeg vil be om, da tar vi ned i høflighet for å spare tid, og så bare avslutter med å si, lever eller legg disse plakatene ved utgangen. Ikke ta de med hjem, for vi kan få bruk for de igjen, og igjen, og igjen, og vi skal aldri gi oss. Vær så god. Ja, jeg er fremdeles ordfører. Nei, det er klart at helsefondet har ikke konkludert, og det er vi glad for. Men så er det nå ikke, det er noe slik at jeg som ordfører og andre er skeptiske, fordi at det er faktisk slik at fagdirektøren og seksjonsleieren og Helge Bryne som leder prosjektet gikk inn for å avvikle akuttkirurgi. Og vi er jo bekymret for at direktøren skulle kvile på deres konklusjoner. Og styrene har faktisk en tendens til å følge opp administrasjonene sine innstillinger. Det er litt skummelt i seg selv å se hvordan helseforetakene sine styrer følger opp administrasjonene sine konklusjoner. Men det kan vi komme tilbake til. Jeg har jo suttet i dette prosjektet, og jeg må nok innrømme, vi har snakket, og jeg har gitt uttrykk for det til direktøren også, og til Herlof Nilsen, at vi opplevde nok på mange måter at konklusjonen for i hvert fall prosjektledelsen var gitt i utgangspunktet. Og rapporten har nok blitt grundigere og bedre nettopp fordi at en del av de som var med i prosjektet kjemper ganske hardt for å få utvidet prosjektet, og kjemper ganske hardt for å få en grundigere prosjektrapport. Og det er representanter i prosjektet som utgjør da disse 11 som gikk inn for å beholde akuttkirurgi, både fra Bømlo og Kvinnherad og Ullensvang og Jondal og Haugesund, blant annet i arbeidsgruppene. Og alle arbeidsgruppene gikk inn for å beholde akuttkirurgi, samtlige arbeidsgrupper, og da de 11 som satt i prosjekt, inkludert Legeforeningen. Det som jeg er litt opptatt av at den tar med seg i styret og ellers, er at vi har generelle kirurger av Odda sykehus med høy kompetanse og lang erfaring. De er dyktige, de tør å skjære i pasientene når det er nødvendig, de er tøffe nok til å ta beslutninger når pasientene trenger akutt stabilisering. Og det er slik at disse kirurgene vil være her i mange år fremover. De vil ikke forsvinne i morgen. Det er ikke slik at det ikke finnes generelle kirurger de neste 10 årene. De finnes, og de ønsker, og det er attraktivt for de å jobbe i Odda. Derfor skulle det ikke være nødvendig å ta sjansen på å avvikle akuttkirurgien. Og dersom en har en pasient som kommer inn med indre blødninger, eller det viser seg når pasienten er kommet til Odda sykehus, at situasjonen er mer alvorlig enn en trodde, da må en ha kirurg på plass for å kunne stanse disse blødningene. For å kunne åpne pasienten og pakke pasienten, som det heter, og stanse blødningene. For det er jo fint, vi forventer ikke noe universitetssykehus eller noe sånt, men vi forventer at pasientene kan bli stabilisert i Odda og transportert til traumesenter. For de beste kirurger på de beste sykehus er nødt til å få en levende pasient hvis de skal kunne gjøre en god jobb. Det er fint lite de kan gjøre med en død pasient. Og dette er det viktig at styremedlemmene tar inn over seg, og ikke bare lite på faglige råd. Jeg tror det er i stor grad av ansvarspulverisering her, helt fra helseministeren og nedover. Alle på en måte peker på alle. Helse- og sykehusplan har sagt sitt, sier en kanskje i helseforetakene. Og jeg tror faktisk også det er slik at det vil være ganske vanskelig for enkelte i administrasjonene i helseforetakene
å gå imot det som en opplever er oppdraget. Jeg tror ikke... Unnskyld. Det var litt lyd her da. Men jeg skal gi meg noe, sånn at dere får lov til å avslutte. Og så håper jeg at vi kan ha en dialog fremover. Vi ønsker at dere skal ta til oss, og vi ønsker gjerne å komme med ytterligere informasjon til dere. Vi har mange pasienthistorier. Vi har, bare jeg kjenner mange som har vært helt avhengig av livreddende behandling ved Odda sykehus. Og det kan vi dokumentere. Og vi har laget mange filmer, og vi kunne ha laget mange flere. Så vil jeg bare si helt til slutt, i og med at det er kinosalen som jeg har litt med å gjøre da, som ordfører i dette huset, så synes jeg i hvert fall det er utrolig rørende å se det oppmøtet som har vært i dag. Og jeg håper de som er her har samlet energi og kraft i forhold til det flotte arrangementet vi hadde ut forbi. Jeg tror faktisk en del var høflige, for de trodde det skulle bli stappende fullt der inne, sånn at det hadde nok vært stint brakka her, hvis det ikke hadde vært for enkelt at gikk bort til litteraturhuset og følge med der og andre plasser. Men det er i hvert fall veldig inspirerende å se, og det håper jeg også at blir lagt merke til fra helseforetakets side. Vi brenner for sykehuset, og vi ønsker gjerne å være i dialog med dere. Jeg har sendt brev også til helseforetaket, for jeg mener at beslutningene om dette viktige spørsmålet for Hardanger, det er beslutninger som bør tas i Hardanger. Så kom gjerne til Odda, og ja, jeg reiser gjerne ut på Ullensvang Hotel for den saks skyld, og hold styremøte i helsefondet, og hold styremøte i Helse Vester, sammen med de menneskene som beslutningene gjelder. Takk. Takk ordfører, og jeg er helt enig med deg. Jeg synes det var flott å se at det var så mye folk utenfor når vi kom, og så mye folk i salen. Og så er det mange som har spurt om ting som de føler de kanskje ikke har fått svar på. Mange av disse svarene henger sammen med at dere lurer på om jeg har tatt stilling til om det skal være akuttkirurgi ved Odda sykehus eller ikke. Sånn at de svarene bygger opp til at jeg må ta stilling til det for at jeg svarer det ut. Det er noen spørsmål, som for eksempel dette med turnuskandidater. Nei, det kommer ikke til å være kirurgiske turnuskandidater hvis vi legger ned akuttkirurgi i Odda. Det kommer kun til å være medisinske turnuskandidater. Det kan jeg svare på. Og nei, vi har ikke planlagt hvordan vi skal bygge opp prehospitale tjenester hvis vi legger ned akuttkirurgi. Det må vi selvfølgelig gjøre. Vi må selvfølgelig ruste opp de prehospitale tjenestene hvis vi skal gjøre noe med akuttkirurgien. Men nei, vi har ikke gjort det. Fordi vi har ikke bestemt oss for om vi skal legge ned akuttkirurgien eller ikke. Og så er det jo også sånn at det er klart at når det gjelder fødsler, så kan det skje fødsler som ikke er planlagt. Det må vi gjøre med å lage robuste løsninger med jordmorfølgetjeneste og andre måter som gjør at vi kan ta hånd om det. Det har vi gjort etter vi la ned fødeavdelingen i Odda i 2014. Men igjen, fødeavdeling kommer da ikke til å bli Odda. Det kan jeg også si helt sikkert. Når det gjelder akuttkirurgien, så er det mange som har avkrevet meg et svar på det. Det hverken kan eller vil jeg si noe om i dag. Det hadde vært uhørt hvis jeg skulle sagt hva jeg mente om akuttkirurgien i dag. Vi er midt i en høringsprosess. Vi har reist inn til Odda for å vite og for å høre deres mening, for å høre innspillene deres, og for å få innspill til den debatten som skal skje fram mot vedtaket i styret i helsefondet 7. mars. Nå er det styret som avgjør hvor styremøtene skal være, men jeg vil i alle fall si at styremøtene i helsefondet er åpne møter. Alle er velkommen til å komme og høre på hva som blir diskutert i styremøtet, som skal være den 7. mars. Vi pleier å legge ut styresakene cirka i uka i forkant. Der vil min tilrådning stå. Så har jeg lyst til å ønske dere at dere fortsetter med debatten, fortsetter å gi oss innspill. Jeg har merket meg og er glad for at mange medarbeidere i helsefondet har sagt hva de mener i dag. Det er jeg glad for jeg mener at det skal være høyt under taket for medarbeiderne i helsefondet til å si det. Derfor er jeg ekstra glad for at medarbeiderne har turt å stå frem og fortelle hva de mener direkte til meg.
Takk for det, og takk til alle dere andre som har sagt meningen deres. Og så igjen, jeg kolossalt imponert over det engasjementet dere viser. Vel hjem, og takk for meg.